Ja, det er helt sykt, det er helt sykt. Altså, det, selv om Morgana trekker sånn sinte på spillbarnet. Så om det er en ting som jeg virkelig ønsker å implementere mer på kanalen, så er det nemlig bilinnhold. Alt fra bilspill og bilvlogs. Jeg er veldig, veldig glad i å kjøre bil, spesielt hvis det er sportsbil, og de går selvfølgelig fort. Det er jeg veldig, veldig glad i. Så derfor så har Logitech sendt meg et Logitech G923 med da TrueForce her. Jeg bruker også GoPro på hodet, så dere får et annet perspektiv enn det kjedelige, gamle, standbare kameraet. Perspektivet som dere har her nå. Så vi har rattet her, og så har vi da pedalene under her. Det synes jeg er råstilig. Og jeg gleder meg utrolig masse til å kjøre i gang og lage mine her for dere. Du får da huske å legge en stor tommel opp på videoen her. Så gjerne abonner på kanalen, synes ikke minst. Husk å ta og så trykk på bjella. Det har vært veldig, veldig hyggelig, også om du har kommentert under i kommentarfeltet. Tusen takk til Logitech som gir meg muligheten til det. Så da kjører vi bare i gang, folkens. Fy flate, som jeg har gledet meg virkelig til å bare starte egentlig hele det videoen her. Liksom det eventyret faktisk, hvor jeg kan ta og så begynn da på liksom å lage bilinnhold. Altså det er så sinnssykt fett. Nå skal vi ta oss og dra litt av den lenger her nå. Akkurat nå så kjører jeg da en Mercedes-Benz AMG GT R versjon. Fantastisk bil. Jeg har ikke spilt Forza Horizon 4 så veldig masse, så hva kan jeg si? Altså, jeg er ikke så veldig flink i å kjøre bil i dette spillet her da, for å si det sånn. Ikke at jeg kan skryte meg at jeg er noe god til å kjøre bil i virkeligheten heller, for det er overhovedet ikke. Kanskje politiet kjenner noen kommer og tar meg til videoen her, bare for at du er faktisk så sinnssykt dårlig å kjøre bil, fordi du får klappen. Ting du presterer i spill, Fredrik, det, du kan ikke hoppe på grunn av det. Men jeg har jo spilt noen timer med det her, da har jeg selvfølgelig spilt på tastatur, siden at jeg har brukt det her cirka en dag, så jeg bare prøver meg på en måte å tilvenne meg, på en måte prøve å bruke ratt da. Selv om det på en måte er veldig vanskelig, men fy flate, hvor insane morsomt det er å bruke ratt, spesielt i bilspill her. Altså, det er helt sinnssykt, det er helt sinnssykt, man skulle liksom ikke tro det, men det er så mye glede, og man blir nesten litt hekta egentlig, bare på å bruke... Hva skal jeg si, bruker ratt og gasspedaler og brems og hele pakka pedaler liksom. Når man spiller det her, det er helt sjukt. Så det som jeg tenkte vi skal ta og gjøre i dag, jeg har kjøpt meg en Lamborghini som jeg har også tunet, som jeg skal ta og så... Oi, gode gud i himmel, herregud. Fy flate, det var sekunder før jeg er på trynet her. Ja, det var kanskje ikke det. Prøv bare å næle dere Apex-linja så godt som mulig. Skal det skje. Det er nydelig. Men som sagt, jeg har kjøpt meg en Lamborghini. Jeg har tunet den og gledet meg masse til å kjøre den og se liksom på hvordan det er. Nå har jeg kjørt veldig mye Mercedesen her og fått liksom sånn skikkelig gode feelinger da på den. Altså, jeg digger å kjøre rundt omkring i denne Mercedesen her. Så jeg har funnet den så, hva skal jeg si? Det er så digg å kjøre, det er så behagelig, den sitter så ekstremt godt på veien, og det er rett og slett, det er så sinnssykt stor kjøreglede av å kjøre rundt den her. Det er faktisk helt sjukt. Jeg tenkte også vi kan også ta og kjøre i gang med et lite race for å se om jeg kanskje er, brukbar, eller for å spille her. Om det er lov til å si, I don't really know, jeg er veldig, veldig dårlig. Innstillingen, i alle fall på å spille her, folkens, det synes jeg er ganske morsomt, siden at jeg er jo veldig ny i Forza Horizon-universet, jeg har ikke spilt noe mye Forza Horizon i det hele tatt, så jeg er veldig, veldig dårlig. Men, altså, når du selvfølgelig starter et bilspill, så har du den selvfølgelig på vanskelighetsgraden, du har den på nybegynner lett. Men, jeg fant jo det at mitt nivå ligger litt over middels, mer mot liksom den på en måte som virkelig kan dere her. Man kan si, jeg tror jeg har på Pro, tror jeg, om det er en innstilling, jeg tror det heter. Pro Plus eller sånn, eller litt usikker, altså as to speak. Så jeg får litt av en utfordring. De som er de botsa som jeg på en måte kjører med i dette spillet her, de er ganske gode, men utfordring er veldig, veldig morsomt. Jeg digger det. Man kan også forandre perspektivet på biler, det kan vi ta oss gjøre. Nå kjører jeg selvfølgelig i tredje person, som vi ser her nå. Skal vi se om vi klarer å komme oss litt lenger her nå, så har vi vel... Om jeg kan ta helt feil, så har vi vel en motorvei litt lenger oppe her. Kjører jeg og solger det som 200 km/t da, det er jo sjukt. Det er jo helt vilt. Om det er her, den der, oi, se der da. Jeg klarer aldri å lære meg at jeg kjører i Storbritannia. Der skal vi se. Der da, Rånebank her også. De har innspilling, ser du sånn. Jeg klarer aldri liksom å huske at det her i Storbritannia, så vi kjører liksom rett frem, kjører på venstre sida på mottatt retning, det er da på høyre sida. Nå tror jeg har kjørt helt feil. Det er det morsomt, og det her blir veldig, veldig morsomt. Det her, altså den perspektivet her synes jeg også er ganske morsomt. Det er litt uforvendig å kjøre igjennom, men det er flate morsomt. Det er så insane mye kjøreglede med å bruke ratt og kjøre i first person som vi har her. Det er så sinnssykt morsomt. Altså, se hvor det går da. Det er helt sjukt. Det er helt sinnssykt. Det er helt vilt.
Så om det her er noe dere ønsker mer av, så blir jeg veldig, veldig, veldig glad om dere kommenterer det under i kommentarfeltet og bare sier at hei Fredrik, det her var dritkult, kan du ta oss og gjøre mer av det her? Kan du ta oss og gjøre mer races? Kan du ta oss mer utføringer? Ja da! Du kjører i feil kjøreretning, brorsan! Så jeg har plottet en titel road racing løp, et biløp egentlig på kartet her nå. Så nå får jeg opp sånne piler på hvor jeg skal ta oss og dra den. Skal vi se. Jeg er ikke så veldig glad på å følge at dere er pilene her, for jeg liker egentlig å skjønne denne selv. Selv om jeg bør kanskje følge dem, siden på en måte spillet er programmert. Men jeg liker å kjøre i hvert fall litt selv, og bare driter til de pilene her. Men som sagt da, jeg har plottet inn en plass, en liten biløp på kartet her nå. Så vi egentlig skal bare ta og følge dere striper her. Og bare ta og kjøre på egentlig, se i alle fall om vi klarer å komme oss, kanskje på pallen, kanskje topp 3 liksom. Altså jeg sikter jo selvfølgelig alltid på første plass. Det gjør vi. Oi. Jesus Christ! Herregud! Så da folkens, da er jeg klar. Lake District Sprint Horizon Presents. Alright, da tenker vi bare tar og kjøre i gang og starte dette løpet her nå. Prøve mitt aller beste her nå på bare på å komme inn i midten her nå. Veldig, veldig glad for at den akselerasjonen her er såpass hurtig som den er. Ganske så fett også, så da bare gjør vi egentlig det beste. Kjør på om vi klarer dere her. Vet at vi skal inn til venstre her nå. Det som er en liten fordel her nå, at jeg kjenner sånn, hva skal jeg si? Jeg kjenner litt grann i veien. Altså, jeg har litt grann kunnskap til den. Kom igjen. Nice. Let's go. Hvordan er den da? Skulle jeg kanskje ta den litt grann lenger. Ja, skulle vært litt grann lenger ut der. Skulle jeg gjort det. Men det gikk fint. Heldigvis gikk det veldig fint. Vet ikke om jeg har spart så veldig mye tid på det egentlig, men det gikk fint. Prøv egentlig bare å unngå å bruke gassen så mye som overhovedet mulig. Skal vi se her da. Prøv å konsentrere her, for jeg er jo ikke god. Jeg vet det som er greia. Og jeg får jo sånn prestasjonsangst, vet du, når jeg er på kjøreomkamper her. Altså, de her folkene seriøst er de med en middagsrekk, eller steiket, kan du ikke sakne litt, da? Kom igjen. Den er fin. Vi har nå. Og krampen i morgen. Kom igjen. Alt for utgir. Altså, alt for utgir. Dette er så dårlig, vet du. Det er så sinnssykt dårlig. Jeg blir så gira. Alt for utgir. Alt for lav fart. Og det... Nei, det er for dårlig. Jeg får opptatt liksom å på en måte klare å kjøre her og være riktig gir og ikke gi for gassen og hele pakket her. Så det blir mye tull, da. Der, ja. Øvesemester. Som jeg sa i begynnelsen her, at de er mye flinkere enn meg. Det er en jeg får litt utfordring, ass. Jeg gjør det. Så lenge jeg ikke taper her, så er jeg ganske happy. Men i alle fall en fjerdeplass. Det er greit. Fjerdeplass, det er helt greit. Bottene her er flinkere enn meg. De er det, så absolutt. Så det skal ikke ha noe å si på det hele tatt. Men altså, jeg er fornøyd med en fjerdeplass. Det er jeg virkelig. Jeg skal ikke si at jeg ikke er fornøyd, men jeg vet mot at bottene og han er satt på innsiden, at de er flinkere enn meg. Men nå, folkens, nå har jeg den store gleden av å vise dere det jeg snakket om i sted. Min helt nye Lamborghini som jeg har kjøpt, som jeg også har tunet, også fått repaintet, gjort den sinnssykt fet. Og da er det egentlig bare en stor glede for meg å vise dere den her nå. Her vet du. Her har vi en skinn. Jeg vet at han bruker muset her, for jeg vet ikke hvordan man gjør det på et... På hva heter det? På et ratt. På hvordan man viser med biler. Altså, se på den her. Altså, jeg vet ikke om noen folkens, men den her, Lamborghini her, den roper jo bare galskap. Helt sinnssyk bil. Helt sinnssyk. Ok, så da tenker jeg vi bare tar og kjører på, bare teste den ut. Ganske så bra akselerasjon egentlig med eneste gang. Ganske så aggressiv, fet bil også. Ja, det gir glede her, ass, se der, ja. Jeg hater biler i det spillet her. Ta med opp bakken her, da. Skal vi se hvordan det kommer til å gå. Den roper jo bare galskapen her, ass. Helt tjukk. Sitt fint i svingen, ass. Jeg føler på en måte at jeg også får en ganske sånn fin flow av å på en måte kjøre nå. Skal vi se. Ja da, let's go. Kom igjen nå. Klampen i bånd. Kan ikke være sinke her. Der da, pent. Veldig, veldig pent. Det som er ganske fordelig med det her er at jeg kjenner jo også dere veien her, så det er jo egentlig ganske greit da. Fort som bare det. Nice. Men som sagt, den sitter bra, ass. Den sitter veldig, veldig fint da. Digge biler allerede. Kanskje en fullt bil av det her blir min nye favorittbil her, ass. Jeg har ikke sett måten på hvordan den sitter egentlig på veien. Psyk! Jesus, den er fort, ass. Helt vilt.
Om jeg en dag, folkens, om jeg en vakker og fin og nydelig dag får muligheten til å kjøre en Lamborghini i en så solfylt og fin dag som dette her, da tror jeg nok rett og slett et himmel, ass. Da tror jeg rett og slett at jeg tror jeg livet komplett. Altså, fy flate. Hvis jeg kan ha så mye kjøreglede i et spill, da tenker jeg at det må være helt sinnssykt i virkeligheten. Jeg tenker at dette blir bare barnemat i forhold. Så da, folkens, da tenker jeg at vi tar oss nærme oss en avslutning på denne videoen her. Fy flate hvor ekstremt morsomt det har vært å lage videoen her. Altså, bilspill er noe jeg virkelig ønsker å gjøre mer av på kanalen, uten tvil. Altså, det har vært seriøst. Det har vært en fryd å gå med, men det har vært en sann glede, folkens. Og faktisk for å lage videoen her til dere. Altså, jeg må også bare si tusen hjertelig takk til Logitech også, spesielt liksom med situasjonen med korona. Oi, skjønner da, der tok jeg alt fra bagassen og svingt alt for mye. Da havnet jeg rett ut i grøfta. Men som sagt, jeg vil si tusen takk til Logitech som har gitt meg muligheten og som har sendt meg rattet her. Helt fantastisk, kjempeartig. Det er så sinnssykt mye glede dere her også, at det er jo ikke måte på. Så hvis dere ønsker mer, ta gjerne og legge deg en tommel opp videoen her. Gjerne ta også kommenter under i kommentarfeltet også om du ønsker mer, eller om du ikke ønsker mer. Det er altså, kritikk er åpen for også. Er det noe du synes var dårlig med videoen, så ta gjerne også og skriv det. Så yes, da må jeg få si tusen takk for å stoppe videoen. Hvis du likte den, ta gjerne legge en stor tommel opp, ta gjerne legge en kommentar under kommentarfeltet. Abonner på kanalen, og sist men ikke minst, da husk å klikke på bildet. Så får du ha en fantastisk fin og videre, så snakkes vi veldig snart igjen. Ok, ha det godt.